Ja, kjære landsmøte og dirigenter. Jeg vil først bare nevne min bakgrunn. Jeg var kaptein og jagerflyver i luftforsvaret under den kalde krigen. Og jeg har avskåret utallige russiske bombefly som truet og krenket norsk territorium. Dette var så hemmelig at det norske folk fikk ikke noe som helst greie på det som skjedde. Og det er kanskje grunnen til den forsvarsfiendtlige og anti-USA-holdningen som var typisk blant venstresiden den gangen. Jeg må nå bare konstatere at det håpet som vi hadde etter at Sovjetunionen, det samme brudd, at Russland ville bli en demokratisk stat, som andre europeiske stater, og legge stormaktsambisjonene til side, ikke har blitt realisert. Russland, som har et nasjonalbudsjett på høyde med Spania, insisterer likevel på en meget dominerende posisjon, som ikke står i forhold til landets økonomiske virkelighet. Dette kan de bare få ved å true ved militærmakt. INF-avtalen, som ble undertegnet av Reagan og Gorbachev i 1987, fjernet frykten for et atomangrep som kunne gjennomføres raskere enn NATO kunne klare å reagere på. Den er nå oppsagt, og verden er igjen tilbake i den kalde krigen, og dette må vi bare se i øynene. Det vi har ant i flere tiår, at Putin ikke på noen måte fører arven fra Gorbachev og Jeltsin videre, det er nå helt åpenbart, og jeg vil sitere den russiske presidenten. Oppløsningen av Sovjetunionen var den største geopolitiske katastrofe i 20. århundre. Presisjonsvåpen som den ballistiske raketten Iskander og krusmissilet Kaliber er utplassert slik at de kan nå viktige mål i Vesteuropa. Og den helt nye, det siste våpenet, SSC-8 Screwdriver, det er et klart brudd på INF-avtalen som altså nå er blitt historie. Så NATO er nødt til å svare på dette, og vi husker kanskje dobbelt vedtaket fra 1979, som tvang Sovjetunionen til å fjerne sine mellomdistansraketter. Det kan bli aktuelt å utplassere lignende kapasiteter på europeisk jord og kanskje Norge. Det er derfor av den aller største viktighet at Norge øker sine bestrebelser ytterligere, med å ruste opp forsvaret i et enda større tempo, og 2%-målet for 2024, det bør ikke være noen begrensning, men bare en start. Det er også nødvendig for å sikre USAs NATO-garantier. Kanskje det igjen er på tide å ruste opp for å klare å ruste ned, som det het i 1979. Takk.